Sirkus. Design Made in Bergen av Jan Nyberg. Boken tar for seg de to designerne, teknikker, priser og nasjonal og internasjonal anerkjennelse. Den tar for seg både møblene designerne har lagret sammen og hver for seg. Forfatterne har fått en rekke lokale musikere til å delta i visualiseringen av designernes møbler, for å vise hvordan lokale ideer kan ha globale muligheter. Har sammendrag på engelsk og litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.